Er du klar for å få mer glansfullt hår enn noensinne? Nyhet Elvital Glycolic Gloss. Vår første glansbehandling til hjemmebruk beriket med glykolsyre. Laminerer hårets overflate for å gi langvarig glans for en hårforvandling som varer 10 hårvasker. Håret blir mer glansfullt enn noensinne. Takket være den nye Elvital Glycolic Gloss. You're worth it.